вечно по нам Цомойка. Blant oss, det ikke tvil om, og sammen med henne har vi da hennes musikervenner og familie av mange slag. Natasha, hennes datter. Og så har vi Nika. Og så har vi Miling. Og så har vi henne, ja, det altså barnebarn. Og så har vi ektemannen da, Tore Jarl Willenberg. Og du får liksom være litt grann forløpig den som fører ordet du da, Tore Jarl. Ja, gjerne. Mens hun får pusten igjen og mellom sangene. Vi skal jo nå beskjefte oss med sigøyner, sanger og danser. Og dette som vi nå hørte først, hvor og hva? Ja, det var en gammel ungarsk sigøynersang som handler om kjærlighet. Det gjør vel disse sangene veldig ofte, gjør ikke det? Jo, ja, også mye om lidelse, men veldig ofte om kjærlighet. Ja, og lengsel efter frihet og sånne ting skal vi komme tilbake til. Vi skal videre med den neste sangen vi skal høre. Hva heter den? Ja, det en sang som ingen riktig vet hvor kommer fra, men som blitt til et sted på sigøynernes lange vandring fra India, hvor de jo bodde for ca. 800 år siden. Mm-hmm. Og denne sangen, den handler også om kjærlighet. Den heter «Det brenner en ild i mitt hjerte». Я говорю, хотя мы тянем
Det var Reidar Aarsand som ledet denne moldaviske sigøynerlandsen. Sammen med da Lesigan Ivanovic. Og Reidar, han er jo Rajas faste akkompagnatør, er det ikke så, Torbjørn? Jo, han har reist med Raja i mange år nå. Han har også vært med Raja i utlandet, i India, Libanon, Frankrike, Finland, overalt. Ja, og mestrer denne musikken som er litt vanskelig, både i rytmer og i innhold i grunnen. Jo, han er vel også den eneste nordmann som kan gjøre det, altså. Ja, vel. Ja. Dere har noe som dere kaller for sigøyneromanser. Nå har vi hatt folkeviser, men romansen er noe annet, ikke sant? Jo, ja, det er slik at de... I tillegg til at, at sigøynerne har bevart og utviklet sin egen folkekunst, så har de russiske sigøynerne også vært bærere av en helt spesiell tradisjon når det gjelder russiske romanser. Ja. Og det var sanger som er skrevet av russiske komponister og diktere for sigøynerartister. Ja. Det var veldig populære, særlig i slutten av det forrige århundre og begynnelsen av dette. Jeg skal nå synge en sang som heter «Javstretil Vas». Det betyr «jeg møtte dem». Hun forteller at det er en vi møtte, og at da husker jeg den gyllene tid vi hadde sammen. Russisk? Jo, lille mor sier det på russisk. Ja. Og lille far. Men vi, altså, det kan vi jo si lille bestemor til. Ja, Jordan. Ja, du skjønner unger du har. Ja, min fornøyelse. Ja, og du må vel være, jeg tror du er Norges sprekeste bestemor. Jeg vet ikke. Ja, jeg tror det. Tror du det? Jeg aldri ikke tenker om den. Nei, jeg tenker om min barnebarn. Ja, riktig, riktig. Men det er litt artig for oss å få vite litt mer om din opprinnelse. Du er sigøyner fra Russland, men hvor i Russland kommer du fra? Jeg er født i Kursk. Kursk som ligger hvor? Det hvor ligger 400 kilometer. Sør for Moskva. Sør for Moskva. Ja. Jaha. Men du kom ganske ung til Moskva. Det var som resultatet at en eller annen oppdaget deg og fikk deg inn på teaterskolen. Ja. Ja. Og vet du hva? At i Moskva en eneste teatersigøyner i verden. Ja. Og det
plukke artister så på veldig morsom måte. Jaha. Det for eksempel instruktører eller andre mennesker også danser og synger, reiser om i Russland omkring og plukke jenter og gutter sigøyner. Mm. De kan synge eller danse. Mm. Efterpå i internat i Moskva. Og gå på vandreskole og gå på teatralskole. Ja, og på den måten jeg også kommer i Moskva sånn. Ja, jeg skjønner. Ja. Du var ved Moskva-teatret i hvor mange år? Ja, jeg var i Moskva 10 år. 10 år, ja. Mm. Og så kom det en norsk journalist som skulle skrive om deg, og så ble det da overføring til Norge. Ja. Ja, det stemmer. Jeg har hørt rykter jeg, om at det egentlig var Natasha som valgte deg det jeg skulle gjøre. Er det riktig? Ja. Oi, oi, vet du hva? Jeg neste besvimmer når skjer det sånn. Ja, du ler, og jeg gråter. Sant? Han kjenner bare en kveld, sånn en time han gjør med meg intervju. Ja. Ikke sant? Ja. Og jeg på andre kveld, jeg spiller skuespill. Og Natasha var min mann, med meg. Efterpå i pause, jeg går ned i trappet, og han går opp i trappet. Ja. Og Natasha står og skrik, mamma, hvorfor den onkel ikke våres pappa? Ja. men så ble det jo det, da. Ja, ja. Jeg vet ikke om du angrer på det, men det kan godt være. Angrer du på det? Nei, absolutt ikke. Nei, men det var litt rart å komme hit til Norge, var ja, det ikke det? Ja, det var det. Du var 11-12 år? 12. 12 år? Gikk i folkeskole eller ja. I mellomskolen? Ja, folkeskolen. Var det tøft? Ja, jeg slos hele tiden. Gjorde du? Ja. Men du kom levende gjennom det, altså? Ja, jeg lever enda. Ja. Hvordan var det for deg, Raja? Var det... Vet du hva? For meg var det veldig, veldig vanskelig. Mm. At jeg bestandig var opptatt med teater og filmer og plater og konserter. Og jeg kommer i Norge. Jeg kan ikke snakke norsk. Ikke venner, ingenting. Det var veldig vanskelig. Og når jeg var i Moskva, jeg vet at jeg er sigøyner. Mm. Forstår du? Ja. Eller når kommer jeg i Norge, jeg enda forstår at jeg er sigøyner. Du skjønner det enda, ja. Ja, hvorfor ikke nå? Nei. At når jeg kommer første år, mennesker ikke kjenner meg. Mm. Når jeg går i butikken, og så ser sminke eller klar, og så sko, forstår du, sånn litt av hvert. Mm. Når jeg kommer, alle damer går rundt meg og ser hva jeg gjør. Efterpå har jeg ikke lyst til å kjøpe i den butikken. Nei. Og jeg kommer hjem og gråter at jeg forstår at jeg sigøyner. Andre gang jeg tenker hvorfor jeg ikke har hvit hår, hvorfor jeg har svart hår. Mm. Så vanskelig som... Ja, man føler seg isolert. Ja, ikke nå. Nei, ikke nå. Ikke nå. Nei, langt ifra. Ja, fint. Nei. Du har, i din scenekarriere så hadde du en rolle hvor du blant annet sang en vise om en ung pike som følte seg isolert. Hun satt i gullbur hos en rik godseier, var det ikke sånn? Ja. Som hadde kjøpt henne eller stjålet henne. Ja, det skriver en forfatter i Russland, denne skuespill, at stjålet sigøyner jente. Og hun var veldig vaket, og synger og danser. Mm. Og han inventerer rikeste mennesker i verden, og ser bare på den sigøynerpike. Og hun ikke går i sigøynerdrag, hun går sånn skjule, og bare med sigøynerdetaljer, sånne klips eller blomster, eller sånn sjal. Ja. Og alle kommer og ser på hun. Efterpå han, den gammel rik mann som kommer og... Nå, du må synge til mine gjester og vise hva jeg har, hvilken jeg har blomster i min hus. Mm. Glade sanger vil han ha. Ja. Tenk på det. Og jeg spiller den jente. Og hun sang ikke glade sanger? Nei, han sa, syng glad sang. Mm. Og hun var stolt. Og hun synger bare romans. Få høre. Takk. Jeg skal gjøre til deg. Счастливый
скоро плакать буду. Он не смотрит на меня, милый друг, меня покинет он. Возвратите мне его, пожалейте, пощадите сердце. Бедное мое, пожалейте, пощадите сердце. Бедное мое. Ja, det er vel sånn at sigøynere har en veldig fast forankring i russisk litteratur, er det ikke det? Jo. Nesten alle de store russiske dikterne har skrevet om sigøynere og brukt sigøynerne som symboler på ekte kjærlighet og som symboler på frihet. Ja. Men altså, dette stykket som vi nå skal se Raja opptre i, hun har jo nå begynt å spille teater her hjemme. Ja. Nede på Klubb 7, eller på Scene 7. Og der er det Tjekov som der står på plakaten. Bjørnen, hva spiller hun der? Det er ikke sigøynepike. Nei, der spiller hun en godseierenke, som hun har mistet sin mann for 7 måneder siden. Aha. Og hun har da stengt seg inne og viser sin sorg for hele verden og stenger seg ute fra verden. Og så har den ett på en person som er hennes gode venn. Det er en gammel tjener som heter Luka. Aha. Og han forsøker da å trøste henne på alle måter og få henne til å bli glad igjen og delta i livet. Han er liksom en slags koselig far, han. Ja, han har jo nærmest oppdratt henne, sett henne fra han var ganske liten, altså. Ja, men samtidig er jo hun herskerinnen, og han er tjener, så. Ja, ja. Men du får ganske fint innblikk i det gjennom spillet her. Ja, så samtidig ser du hans liksom sosiale stilling som var så veldig lav. Ja. At han tør ikke å tillate seg hva som helst. Nei. Han er veldig forsiktig i det han gjør, men samtidig forsøker å lure henne til å bli glad. Mm. Og da kikker vi på Attila Horvath som Luka, og Raja som den rike godseierfruen som ikke kan bli ferdig med å sørge. Madame Popova. Thank you.
Det går ikke an, lille mor. Hun tar livet av seg. Tenk, kokken og stuepiken er gått i skogen. Ja, for å plukke bær. Jordbær. Alle gleder seg. Bare lille mor sitter inne hele dagen som om hun var i kloster. Og kan ikke glede seg ved noen ting. Det er snart et år siden hun var ute av huset. Og ikke kommer jeg til å gå ut heller. Hvorfor skulle jeg dø? Mitt liv har endt. Han ligger i graven. Og jeg har begravet meg selv innenfor disse fire veger. Vi er begge døde. Ja, Nikolai Mikhailovich er død. Han er død. Det skulle så være. Det er Guds vilje. Himmelens rike være hans. Ja. Men hun kan da ikke gå rundt og sørge over ham hele dagen? Nei, det skulle bare mangle. Tenk, min kone døde også. Og jeg har sørget over henne en måneds tid. Men da fikk det være nok. Jeg kan da ikke gå gråte over henne hele livet. Nei. Ja, så unngår hun all omgang med naboen. Unnskyld at jeg sier, men vi lever som møll. Ja, og se musene. Musene? Hvor er musene? Jeg har spist på skoene mine. Oi. Ja, hadde det enda vært, for du manglet tilbud. Nei, hele Sogn er full av fornemme folk. Og i Rublov finnes et regiment. Offiserene der er som sukkertøy. Man kan ikke se seg mett på dem. Og hver fredag er det ball på festningen. Ball? Ball. Tenk, orkester spiller hver eneste dag. Ja, hun er ung og vakker. Men skjønnheten var ikke evig. Nei, om 10 år har hun kanskje lyst til å danse med offiserene. Men da kan det være for sent. Jeg forbyr deg å nevne slike ting. Du vet, Luca, at siden min mann døde, har livet tapt all sin verdi for meg. Ja. Det ser ut for deg som om jeg lever. Ja. Nei. Det er bare tilsynelatende. Jeg har avlagt et for meg selv. At jeg inntil min død vil gå i sørgekledd. Og aldri, aldri mer gå ut, hører du det? Ja. Ja. Måtte hans ånd. Ånd. Se hvor høyt jeg elsket ham. Ja. Jeg vet det nok. Det er ingen hemmelighet for deg heller. Nei. Han var ofte urettferdig mot meg. Ja. Hår. Ja. Og til og med å tro. Nei, jo. Men jeg skal være troen til graven. Jeg skal vise ham hvor høyt jeg kan elske. Der, hinsides graven, skal han få se meg nøyaktig. Slik som jeg var innen han gikk bort. Men lille mor da... Hun må ikke snakke slik. Nei. Hun må ta en liten tur i havn. Eller gå til stallen når de ordrer om å spenne for Blaika. Eller Tjorka. Ja, men lillemor, hva er det nå da? Herre Jesus. Luca, som han elsker Tjorka. Ja. Han brukte alltid ham. Når vi skulle til Karchagen eller Vlasov. Så flott han var. For en resning han hadde, ja. Når han trakk i tommene, ja. Av alle krefter! Ja. Husker du det, Tjorka? For gammel til dette. Luca, i beskjed i stallen om et dobbelt porsjon havre til Tjorka. En dobbelt porsjon. Porsjon havre. Et dobbelt. Hvem kan det være?
Det er bare meg. Som kommer for å si tusen takk for denne deilige lille scenen. Tusen takk til dere begge to. Og mens Raja da går over for å skifte til et annet kostyme, så skal vi høre på sigøynermusikk. Det er brødrene Petro og Slobodan Ivanovic, som i Paris går under navnet Les Cigane Ivanovic, som spiller et potpourri over sigøynermelodier. Og etterpå skal Natasha danse. Skia på du må, tida bare opp og nå hoppa! Mama, you're
цыгана Яна. Цыган любит кольца, кольца непростые. Цыган любит серьги, серьги золотые. Ой, мама, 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 любит цыгана Яна. Ой, мама, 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 любит цыгана Яна. Цыгане любят шуби, а шуби непростые. Цыгане любят шуби, шуби дорогие. Мама, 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 любит цыгана Яна. Ja, jeg vet ikke. I lånet din jakke til meg. Ja, du, på et øyeblikk bare. Fryser du? Nei. Nei. Vær så god. Jeg holder. Ikke rivende stykker, da. Nei, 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 nei. Hva skal du nå? Vær så god. Sånn. Og sånn. Sånn. Vet du hva? Nei. Når jeg gjør en dans, Natasha låner skjarf. Fot, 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 Natasha. Så får du juling, Natasha. Takk. Vet du hva, Ott? Jeg nå viser en dans. Ja. Den gammelt kone, tigøyner selvfølgelig. Hun bestandig går med unge jenter og gutter som danser og synger og tuller og tøyser litt. Ja. Og den unge jenter og gutter også elsker i den dame. Jaha. Og hun som veldig bestandig glad og kan danse og synger og alt mulig. Forstår du? Ja. Ja, nå du, min mann, låne til meg sko. De er litt for små. Ja, det, hun tar sånn, hun. Ja, vi. At hun, efterpå, hun sa det ikke vondt min bene. Varsågod. Ja, vent litt, nå jeg gjør sånn.
Sånn, ja. Nå begynner du å se ut som en gammel kjerring, ja. Vent litt, ja. Sånn, du. Må være litt... Flott. Sant? Jo, akkurat. Men hva er det, men hva er det? Gutter, hvorfor dere sitt begynner? Ok, da ser vi på gamla. Da tror jeg at du skal la gamla få lov oss å ville og si tusen takk for i kveld med denne her. Det vil si hun kommer inn i Andraja, og da skal hun sammen med de andre, musikken og med Natasja og med Tore Jarl, lage det siste nummeret. Det er en vise som handler om å spå i kort, eller jo, å spå i kort. Og det er om den lykken som ligger i de små kortene, det skal vi ikke glemme, at også de små kortene har kan bringe hel med seg. Så med den spådommen ønsker vi dere lykke til i fremtiden. Tusen takk for nå. Get
Thank you.